akkurat nå kommer du hit, men ikke lenger, for Sognefjellsvegen den har nå vært vinterstengt, men brøytinget, fresingen til vegen er nå i gang, for den åpnet fra Lom til Sognefjellshytta til påske. Merk dere dagen, fredag 22. mars. Nei, for Sognefjellshytta så betyr det enormt mye, og ikke bare for Sognefjellshytta, men også for hele området og lokalbefolkning og alt, for at fjellet åpnet, og at man kan begynne å gå på toppture og fjellskiture i dette området som nå ligger bak oss. Da. Ja, det er helt fantastisk. Men hvordan er forholdene i år? Nei, forholdet gjør man bra. Det satte jo vurdering på skredfare i år, og det gjør man stabil og gode skogmasser nå, så nå er det kjempefint. Og når vi kommer innpå der det ikke har vært varmegrader, så er det et fint lag med nyskog som ligger oppå, så det er et silkeføre. Da. Du, de har en ganske krevende jobb. Når jeg tittet over kanten her nå, så er det jo skikt, det er jo bare vidde, og den ser det er ganske mye skog. Men samtidig så er det jo litt skikt vårens vakreste eventyr dette her, da, når fresen kjøm. Som julkvelden for oss som driver inn på fjellet, da, og får fresen til gårs. Det er det. Så turisten kan komme etterpå. Sognefjellshytta er jo oppe nå i alle helger i april, og så åpnes for hver dag fra 1. mai. Og da begynner jo langrennssesongen midten til mai, og så er vi i full gang. Og hytta, Sognefjellshytta, den åpner altså også den 22. mars. Det blir en merkedag, det der, bare heise flagget. Dette blir en merkedag. Det blir jeg, absolutt. Men da er det bare å oppfordre folk til å pakke ski da, og komme oss til fjells. Absolutt, ta kontakt. Så skal oss heller dere litt oppdatert fremover, men altså 22. mars, da er det kjørbart frem til Sognefjellshytta. Hjertelig velkommen i Jotunheimen.